Hei! I denne veiledningsfilmen skal vi vise hvordan man logger seg inn på kursadmin, både førstegangs pålogging og ved senere pålogginger. For å kunne logge inn på kursadmin må man først ha blitt opprettet som bruker. For å bli det kan du ta kontakt med Fylkesmusikkrådet eller Fylkeskulturnettverket i ditt fylke. Eller du kan gå til Musikkens Studieforbund sine hjemmesider på adressen www.musikkensstudieforbund.no og klikke på blomsten i høyre menyen her. Da kommer du til et skjema som du fyller ut med opplysninger om ditt lag og deg selv, og klikker på send. Etter en stund vil du da motta en e-post med påloggningsinformasjon. Den vil se noenlunde slik ut, med brukernavn, passord og en link du kan klikke til for å komme til påloggningsvinduet. Vi klikker nå på linken for å komme til påloggningsvinduet. Så kan vi kopiere over brukernavn. Jeg markerer teksten og høyreklikker på musen og tar kopier. Går så til påloggningsvinduet, setter markøren i ruten for brukernavn og klikker lim inn. På samme måte gjør vi med passordet. Markerer teksten, høyreklikker og kopier. Går til innlogging, setter markøren i passord, høyreklikker og lim inn. Deretter kan vi klikke logg inn. Vi blir så bedt om å legge inn et nytt passord. Pass på at du skriver det samme to ganger. Så skal vi gi et svar på et sikkerhetsspørsmål. Og klikke lagre. Jeg velger at jeg ikke skal huske passord på dette nettstedet. Vi er nå på hjemmesiden i kursadmin. Når du har vært pålogget kursadmin før, kan du logge inn direkte fra adressen kursadmin.org. Klikk så på logg inn, og deretter Musikkens Studieforbund. Her kan du skrive inn brukernavnet, som er e-postadressen din, og det passordet du oppga første gang du logget på. Hvis du har glemt passord, kan du klikke på linken her og få tilsendt passord på nytt. Når du logger på, klikker du da logg inn. Og vi kommer til hjemmesiden i kursadmin. Ved å klikke på knappen studieplan kommer man inn i studieplanmodulen. Vi skal se på disse funksjonene i en egen film. Ved å klikke på kurs kommer man inn til kurssenteret, hvor man oppretter kurs og registrerer fremmøte på kurs og avslutter kurs. Vi skal se på dette i en egen film. Ved å klikke på knappen navn og adresser kommer man til den store navnedatabasen i systemet. Ved å klikke på rapporter kan man søke fram informasjon om godkjente studieplaner, om de kursene man har arrangert, og hvilke kurs som man har avsluttet. Oppe til høyre vil du finne brukernavnet ditt og hvilket organisasjonsledd du er pålogget som. Ved å klikke på mine detaljer vil du også kunne endre brukernavn og passord. Her oppe er det også et meldingssenter hvor du vil få beskjed når kurs er godkjent. Og når du skal logge ut, klikker du Log out.